Han begynner vel omtrent, altså for at det grove trekk, ja. Så utviklet det seg en konflikt mellom styre og meg, og i hovedsak styreleder og meg, det i hvert fall min analyse av det, og den skriver seg til omtrent et år tilbake i tid. Så i dag det 22 august? Ja, så... det juni, egentlig juni 20, og kanskje muligens litt, og bygd seg opp litt før, også for styreleder i forhold til at fram til da så hadde jeg i veldig stor grad fått gjøre som jeg ville med Reset. Mm. Og styret på en måte hørte på meg og stolte på at det jeg gjorde var riktig. Men da begynte det å komme inn en på en måte, altså, for du kan si opp igjennom da så hadde jeg også på en måte, jeg hadde sagt nei til styrets forslag mange ganger. Fordi også som hadde med på en måte driften å gjøre forslag som jeg mente var dårlige, som ikke ville gjøre oss, altså ikke ville være dårlig bruk av ressursene som allerede var knappe. Og det var også tilfeller hvor de ville ha meg til å skrive om ting, altså rent og slett innblanding i redaksjonelle forhold, altså type saker de var veldig opptatt av selv, eller enkeltpersoner de var opptatt av selv, som de ville ha meg til å skrive om, som jeg sa nei til noen ganger, fordi jeg mente simpelthen ikke kunne forsvares at vi gjorde det, eller at det var ikke en riktig bruk av ressursen å fokusere på den tematikken der. Det var innblanding i, altså det var brudd på redaktørplakaten hvis de hadde presset meg til det, men jeg sa nei. Og så jeg tror nok det bygde seg opp en oppfatning der om at ikke sant, for at sånn, styret skal jo strengt at bestemme noe, ikke sant, hvis du har en sånn tradisjonell forståelse av forholdet med styre og daglig leder, så skal styret skal bestemme, og daglig leder må gjøre som styret sier, men så er det jo sånn at hvis da det er en uenighet der, så må i så fall daglig leder gå. Så å si at jeg kommer ikke til å gjøre det, da er vi kommet til et stadium hvor det enten blir som jeg sier, eller som jeg går. Og sånn så kan jeg si at jeg satte min posisjon og tilby meg på en måte å gå flere ganger. Altså får jeg det ikke som jeg vil, så går jeg. Sant? Men så var det jo det der igjen at, ikke sant, det er ikke bare, for jeg reset, altså var meg i veldig stor grad, så det ville skapt store utfordringer hvis jeg bare forsvant. I tillegg så... du måtte få til en ny som ville hatt helt andre lønnsforventninger og forventninger til hva som skulle være en innsatsfaktoren. Men det var, så det begynte da å bli en sånn mistillit og en oppfatning da å styre om at egentlig Reset var vanstyrt og her måtte vi gjøre, de skulle ha oss til liksom få kontor og sitte og ha kjernetid og en del sånne ting som jeg mente var feil bruk. Å presse de ansatte inn i sånne mønstre så lenge vi hadde den, så vi var fundamentalt sett uenige om en god del ting, mm-hmm. Og jeg sto på mitt. Og det ble til slutt en maktkamp, rett og slett, på det litt sånn personlige plan, mellom styreleder Monica Staff og meg. Og ingen ville gi seg utgangspunktet, så hentet de inn en ekstern konsulent, som var faren til ene styremedlem, som ikke hadde noe medieerfaring i det hele tatt, som altså liksom skulle komme ned med fasiten etter en evaluering av hvordan Reset skulle være. Som jeg både mente var unødvendig bruk av ressurser, ville ta mye oppmerksomhet i organisasjonen, skape uro i organisasjonen, og ville ikke lede til noe fornuftig, fordi vi visste hva problemet var. Problemet var manglende ressurser. Vi har for lite folk, vi har for lite penger til å drifte den nettavisen. Men de som satt i styret sa at det er helt umulig for oss å hente noe mer penger. Selv om de i utgangspunktet representerer folk som har milliarder på bok, mm-hmm. Så ville de ikke stille. Ikke sant? De har tilsammen spyttet i 2 millioner kroner i hele perioden, de som hadde majoritetsaksjene i Reset. Og det var liksom umulig å spytte noe mer penger inn. Så jeg følte ikke at de gjorde jobben de skulle som å prøve å hente inn eksterne midler, og for å kompensere for det, så begynte de å blande seg inn i ting som strengt tatt var mitt ansvarsområde som ansvarlig redaktør og daglig leder. Okay. Og til slutt, så det bakgrunnen er en konflikt mellom styret og meg, som utviklet seg da også gjennom denne evalueringsprosessen, hvor misfornøyde ansatte internt med ulike fikk muligheten til å få fram sine
synspunkter på hva som skulle endres, og dermed så endte vi opp med et litt sånn kuppforsøk internt også. Men det hovedproblemet her var en maktkamp mellom styreleder og meg. Ok. Som endte med at jeg fikk sparken i juni. I juni i ja. År 2022? Ja. Ok. Hva med, hvor stor del av konflikten er dette her med meg fortalt at du også ble sammen med en av de ansatte? Stemmer det? Altså hun som er nå din samboer, Shurika. Ja. Hvor mye har dette innblandet i konflikt? For det har vel noe, dette er vel en del av konfliktbildet, er det ikke det? Ja, det kom inn fordi en av de ansatte. Vi skal være forsiktige med å snakke om for mye, for at de er ikke her til å kunne på en måte komme med sine versjoner. Ja. Men det er i hovedsak en ansatt som hadde et problem med Shurika på en sånn personlig plan. Og så var det en annen da, nåværende ansvarlig redaktør, Maria Seler, som leverte inn et varsel mot Shurika, fordi hun angivelig skulle være så ubehagelig mot henne og være etter henne. Dette har stått i VG, så det er ikke noe... Okay. Og anonymt varsel da, som ble litt sånn utløsende, fordi jeg så det som et helt bevisst forsøk på å undergrave meg, for å stille meg i en umulig situasjon, ved at styret da skulle behandle det varslet, og da var det allerede bestemt at gjennom denne, for denne personen, Øystein Steire, som gjennomførte den evalueringen, han hørte på den ene personen, og anså Shurika for å være et problem for Resett, noe jeg var helt uenig i, for hun... Altså, hun har virkelig stått lojalt bi med Resett hele veien, på tross av all, holdt jeg på å si, drittpakke hun har fått, som ikke sant, blitt kalt onkel Tom og liksom et svart alibi og alle disse tingene som hun har blitt kritisert for ut fra sin bakgrunn som norsk-somalier, og at vi skulle kaste henne under bussen fordi en eller annen person har et eller annet, hva skal jeg si, personlig problem med henne, mens 80% av de andre ansatte overhovedet ikke har sett noe problem med det helt tatt, det kunne ikke jeg akseptere, så ble for så vidt til det sa en utløsende årsak, men styret hadde jo selv på en måte brukt Shurika for å nå inn til meg. For utgangspunktet så vil jo, i og med at dere er samboere, kjærester, så blir jo da din mening litt irrelevant, litt i det store og hele her, når du kommer til henne i lyset av det. Er ikke det... Ja, og det var jo det jeg oppfattet ble brukt, ikke sant? At jeg skulle være, dermed så skulle jeg være liksom helt blind for å betrakte Shurika fordi vi er sammen. Det kan du jo si i utgangspunktet, men jeg mener det helt objektivt sett, at hun er et kjempeasset, var et kjempeasset for Resett på så mange måter, og ga oss et annet perspektiv. Og for det andre, og det å skulle skyve henne ut, ville være fullstendig feil, hva skal jeg si, for Resett. Selvfølgelig vil det være, liksom, du setter en person, en mann i den situasjonen hvor du tvinger ham til å sparke sin egen kjæreste. Det er den største provokasjonen du kan gjøre mot en mann. Og det var jo det som kom fram, at det var en samtale mellom Øystein Steiro og Henrik Werenskiold, som nå er blitt daglig leder, om at styret allerede hadde bestemt seg og var i ferd med å sparke meg. Og det hadde de fortalt en av de ansatte, før de helt tatt hadde kommet meg for øre. Og det ble ganske åpenbart, for det sa Henrik til en annen medarbeider i Resett, at hvis vi blir kvitt Shurika, så kommer Helge også til å forsvinne. De skjønte det på det nivået der, så det var et skikkelig skittent spill i utgangspunktet. Men jeg mener, altså, Shurika har vært med fra starten, det å styre vært klar over, og de har ikke på noe tidspunkt før denne evalueringen fra Øystein Steiro startet, tatt opp med meg at det skulle være et problem at Shurika og jeg var sammen. Det var åpent for alle. Og det visste styret, og det hadde ikke de sagt. Ja, ja. Var det aldri problem eller noe misnøye? Aldri tatt opp. Det var, så Henrik Werenskiold hadde et problem med det her, av en eller annen grunn, med Shurika fra starten. Så dette her dreide seg om egentlig da, men nå tenker jeg bare høyt her, fordi kunne du stilt deg nøytralt til den konflikten og si at jeg er sammen med henne, jeg kan ikke, altså,
det helt åpenbart hva jeg mener om dette her? Ja, så i en situasjon hvor jeg da ikke i utgangspunktet hadde blitt fortalt, for det var jo dette varselet, sånn, Maria Zeller er en politiker som har kommet seg opp på andre plass i Oslo FRP. Hun er ikke noe pushover i utgangspunktet. Hun var veninne med Shurika før. Når det kommer et anonymt varsel mot Shurika, fra, og det er åpenbart at det kommer fra Maria, og det er da angivelig trakassering som skal foregå i chatter som flere har tilgang til, og ingen andre har sett det, så er det naturlig, ut fra den kulturen som er i politiske miljøer nå, at du bruker varslinger strategisk for å ramme noen. Og da har jeg, og så var det da, men jeg fikk greie på varslet av Øystein Steiro, okay. Som ikke lenger da var ansatt som, eller som hadde en formell jobb. Han fortalte meg at det var kommet et varsel mot Shurika. Og da spurte jeg, har styret bestemt seg, for da hadde jeg fått greie på hva Henrik Venns hadde sagt til henne, har styret bestemt seg for å sparke meg? Dette var 14. mai. Han sa nei. Har styret bestemt seg at Shurika må gå? Da sa han ja. Det var før styret hadde fortalt meg at det var kommet et varsel. Så kom vi på styremøte 18. mai, hvor de sier at det har kommet et varsel mot Shurika. Altså, jeg fikk greie på det en time for styremøte, men da hadde jeg blitt fortalt det fra en annen. Og du er inhabil. Mm. Da har jeg allerede fått beskjed fra Øystein Steiro om at styret har bestemt seg for at Shurika må gå. Ikke sant? Og så skal de, og vi skal håndtere varslet. Det var naturlig for meg å tenke at dette varslet er en del av måten å få Shurika ut på. Så jeg oppfattet ikke at de hadde, at de spilte, at de hadde rent mel i posen i det hele tatt. At det var prosesser som foregikk bak min rygg med styre og ansatte for å få henne ut. Og så kan du stille spørsmålet, er det for å få henne ut og at de vil ha meg til å fortsette, eller forstår de at i en situasjon hvor jeg blir tvunget til å kvitte meg med Shurika, så kommer jeg også til å gå. Så det er uansett, og jeg vet ikke svaret på det. Ok, men du sa fungerende redaktør Maria Zeller, var det en angivelig at det anonyme varslet kom fra henne? Altså har det blitt skrevet om, har du sagt noe, altså har det kommet fram? Det er VG har skrevet at det er henne. VG har skrevet det, så det er ikke noe som på en måte kom opp første gang her nå. Ok, det var bare greit å vite. Sånn, og hun på en måte sier at hun står bak varslet. Nei, hun har jo ikke vært ute og sagt det, men at når VG, altså det er, jeg vet også, altså det er ikke andre alternativer, men det er ikke fra meg VG har ikke skrevet i sin grundige sak, og de jobbet jo en uke med det, satte tre journalister på saken. VG ville ikke skrevet at det er Maria Zeller, bare på bakgrunnen av at jeg sa at jeg trodde det var det. Så kort oppsummert da, hvis jeg forstod det rett nå, så hadde du da en konflikt med styreleder om på en måte hvordan drift og penger og så videre, og så er det da et anonymt varsel som da får ut din samboer og kjæreste fra Schappa, som tvinger deg til på en måte å stå for henne bi, og da er man kvitt deg. Er ja, det liksom, ja, det kan si, men ja, plottet her? Ja, det var det som sluttspillet ble. Ok. Som sluttspill, og det var flere elementer der, for at Men ja, og det er mer til den saken der, men mye av det ute i VG, og vi, på en måte igjen, fordi det er flere parter, og jeg sitter her alene, så kan vi kanskje ikke gå for mye inn i detaljene på det, fordi folk ikke har muligheten til å liksom komme med sine. Men for å si det sånn, problemene, dette var bare på en måte utløsende sånn, argumentet, det var en, og jeg skjønte tidligere i vinter, hvor frustrert Monica var med meg, og hvor hun følte at hun ikke hadde blitt lyttet til. Og hun, så du kan si fra mitt perspektiv, altså, ingen av disse styret har noe peiling på mediet i det hele tatt, og har nok også liksom en forventning om at fordi de har mye penger, så skal de bli lyttet til, uansett, selv om de ikke bidrar med noe særlig penger, og jeg har ikke noe stor toleranse for bullshit. Mhm. Og jeg kommer ikke i den. Jeg er vant til å stå og få så mye kritikk som ansvarlig redaktør i Reset, og jeg kommer ikke til å akseptere noe, og jeg står imot det, og jeg kommer ikke til å akseptere noe bullshit fra styret heller. Så jeg tilbyr meg, og jeg skjønte hvor landet bar, så tilbyr jeg meg å kjøpe dem ut.
og kjøpe ut majoritetsaksjonæren og ta Resett videre selv. Og det var når jeg kom med det tilbudet at det virkelig svartna for dem. Det så de som en jævla provokasjon, så da ble jeg kalt inn til sånn forhandlingsmøte, som da den offisielle prosessen for å få deg sparket. Okay. For jeg tenkte at her må vi bare bli kvitt disse råtne eplene du har i organisasjonen, Henrik og Maria, og så må vi ta resten er bra, med noen justeringer så kan det bli bra, og så slipper jeg å forholde meg til det styret som bare har plagget meg med dårlige løsninger og bullshit det siste året. Sånn tenkte jeg. Jeg prøvde det jeg kunne for å ta Resett videre. Greier du for ordens skyld å gjengi noe av motargumentene fra styrets hold på alt vi har snakket om nå? Nei, altså, altså, de vil jo påstå, ikke sant? Det som kom, og de vil jo påstå at, ikke sant, de ga meg avskjed til slutt, at det var at jeg ikke klarte å skille mellom privatliv og jobben. Og nummer to, at det skulle være noen problemer med at vi hadde tilrettelagt for trygdebedrageri i forhold til noen av medarbeiderne, utbetalinger av de som jobber i utlandet. Men det var jo ting som Henrik fora dem med, og han hadde jo vært økonomiansvarlig og aldri tatt det opp med meg. Så disse to, det er jo det styret påstår er årsakene. Men jeg har vært ute i flere medier og sagt at jeg mener at den egentlige grunnen her, problemet, banalt som det er en maktkamp mellom Monica Staff, styreleder, og meg, som vi ikke klarte å løse. Og det tar jeg, og jeg har tatt selvkritikk. Jeg kan være, som jeg sa tidligere i podcasten, jeg kan være sta. Mm-hmm. Ikke sant? Det kan være en vanskelig, sikkert fryktelig vanskelig for et styre å forholde seg til meg, særlig innom at jeg hadde ideen til Resett, at jeg var gründer, men jeg klarte ikke å sørge for at jeg beholdt mer enn 50% eierandel. Så de satt strengt tatt og bestemte, og så var de lei av på en måte bli da ignorert. Så det er jo siste spørsmålet, kunne konflikten og exiten vært unngått? Jeg prøvde til det siste etter min egen oppfatning. Jeg prøvde, og jeg sendte Monica en mail tidlig i april. Jeg sa at jeg prøvde å beskrive hvorfor jeg mente at mye var basert på misforståelser oss imellom, at vi burde sette oss ned og prate sammen. Men altså, hun var i en vanskelig, og vært i en vanskelig situasjon selv i løpet av siste årene egentlig, men med en veldig syk mann, og så videre, så av ulike grunner så klarte vi ikke å få det til. Men jeg bærer absolutt et ansvar for at samarbeidsforholdet ble som det ble, men det gjorde virkelig styr også, ikke sant? Jeg gikk 5 år, jeg har fortsatt ikke skriftlig kontrakt. De lot meg gå uten kontrakt. Det var liksom ingen, det var veldig mye som i kommunikasjon, det var kommunikasjoner til alle døgnets tider, det var medlemmer og styrelse som ringte direkte til ansatte, prøvde å få, altså det var veldig mye uprofesjonell agering som gjør at styret og jeg deler ansvaret for at samarbeidsforholdet ble så dårlig som det ble, etter min oppfatning.